bygger seg opp til en ganske bra pott her I denne heads-upen for jentene. Se jo bordet ligger altså konge, knekt, 9, 6, 3, 3 spar. Det Rakel som tjekker tilbake nieren her på Trine, mens det samme for Rakel. Det betyr at det deling dette etter at begge sitter med et mellompar I bordet. Det Rakel som har fått et lite overtak I denne heads-upen, men fortsatt meget, meget spennende.